Det beste med studiestart har vært å bli kjent med nye folk, og det har vært veldig koselig fordi vi har gjort mye spennende. Studiestarten har vært veldig bra. Jeg har møtt en veldig fin faddergruppe til å begynne med, fått veldig mange fine medelever og ja, hatt det veldig gøy egentlig. Det jeg gleder meg mest med å være student, det er å lære. Jeg er veldig glad for det studiet jeg har valgt, og det kommer til å komme mye spennende utfordringer, og jeg er klar for å sette meg i de og løse de på best mulig måte. Det jeg gleder meg mest til å være student, det er å komme inn til praksis, for da kan jeg på en måte se hvordan det er å være lærer og få oppleve litt av det selv. Og så gleder jeg meg selvfølgelig til å bli kjent med flere mennesker da.